Da vil vi ønske velkommen til denne videostutten her. Oslomarka. Sykler vi Nordmarka på langs? Det har vært en ok tur med litt opp og ned. Ja, vi har definitivt hatt trøbbel på turen. Vi trodde turen var ødelagt etter 6 kilometer, men det ordnet seg. Yes. Du kan kikke litt nærmere på de problemene vi hadde underveis. Og hvordan vi løste dem, kanskje. Ja, motto er ikke faen om jeg skal gi meg. Nei. Ja, det er like før vi tar løs her. Vi har pakket drikkesekker på ryggen med vann i. Pluss at vi har en sykkelhenger, så vi har litt utstyr og mat til. Vi regner med å bruke hele dagen. Si noe da, Bjørn. Tulling. Jeg tror det blir veldig fint. Vi skulle egentlig starte 8-9. Helvete spørsmålet, men jeg orker å sove, og jeg vakna og hørte på den snorkingen. Så nå er klokka snart 11:30. Ikke bra. Nå er vi klar for å starte her, men vi ble litt for sovet da. For han Håvard, den slakapungen, han ville ikke vekke meg. Ja, vi droppet frokosten før start. Vi bare hev oss på syklene og begynte å sykle. Vi syklet fra Grua til Svartbekken. Og så har vi syklet opp noen motbakker her, og kjennes i lårene at vi ikke spiser frokost. Så nå skal vi steke oss litt egg og bacon og brase litt, så det blir nydelig. Det er et innslag fra Håvards skogskjøkken. Vi har slitt sunn litt bacon. Hva er det vi lager for det nå? Nå skal vi ha litt egg og bacon og litt kraftkost. Ja, her har vi da bacon som vi holder på å skjære opp. Så er vi champignongen som også skal få noen kutt. Den gule flasken er egg som vi da har bare kakka oppi. Har blitt eggrøret på veien rett og slett. Hva tror du, Bjørn? De som ser på det kan være misunnelig nå. For her lukter det jammen godt. Ja, dette blir bra. Jeg har gått hele dagen uten å ete, så nå er jeg klar for mat. Sov en stund også, så jeg var litt sulten. Jævla tjuvsover. Ja. Hva du heter, Bjørn? Dette her er bacon. Så det er sopp. Både sopp som ble stekt sammen med baconen, og sopp som ble stekt sammen med eggene. Og i den eggrøra har vi vanlig hvitost, og den der morsomme røde osten, det som er utrolig god. Du mener taffelosten? Taffelosten, ja. Tenk at Bjørn har aldri spist taffelost før. Før en tøffel. Og så kan jeg ta litt rann pepper på, og så får vi sette den siste spissen. Det var fantastisk godt det her. Nam. Jeg kjenner det. Det kommer en sånn kyll nedover ryggen når jeg får mat i magen. God følelse. Ja, i sted så var vi ganske oppgitt her. Vi hadde først punktering på Bjørns sykkel. Og så syklet vi 400 meter, så fikk jeg fullstendig punktering på min. Og da var egentlig da var løpet egentlig kjørt for oss, for vi hadde ikke flere slanger å bytte til. Så vi holdt på å måtte snu tilbake til bilen etter noen få kilometer. Og det hadde, det virket ikke særlig fristende. Vi ville jo selvfølgelig gjennomføre. Men ja, da kommer det noen langs veien syklene som hadde tilfellig en slange. Så nå er vi i gang igjen. Yeah! Ja. Da har vi stoppet her et sted i skogen for å spise for andre gang i dag. Hvor vi er, Bjørn? Sånn. Hva er den heter igjen da? Ganske stor trafikk gjennom marka på en sånn her fin dag. Vi har sikkert møtt 50 syklister. Kjelsås heter det her. Kjelsås? Yes. Men det kan ikke være Kjelsås i Oslo. Det må jo være Kjelsås en annen sted.
Ja, det er en liten gård som heter Kjelsås. Hvor det var henne, sa du, på kartet? Rett nord for Heggelielva, cirka 2 kilometer. Vi har hatt en ganske blandet tur med trøbbel og punktering og ja, finne veivalg og sånn. Men nå skal vi spise. Vel fortjent. Ja, vi er svimmel så litt. Nå er det middag. Da begynner jeg med bacon, så er det bare å egentlig prøve å få det oppskjært så pent som mulig. Men vi er ganske sultne nå, så vi er ikke veldig nøye på det. Det skal jeg ikke skryte på meg. Men så er det oppi sånn litt tykke tiver, så er vi ganske fornøyd. Bjørn, du er dårlig til å skjære bacon. Se på det her, du kommer jo ikke gjennom. Hvorfor dårlig verdt det med det, Max? Sant? Der, faktisk god bacon. Fin krydder. Sånn skal du gjøre. Sånn. Og der. Gikk jeg på fortere? Ja. Uff. Skogskrydder er jo godt, men man skal jo ikke overkrydre maten sin heller, da. Uff. Det treet er jo barka oppi den der baconen her, vet du. Ja, da er vi kommet til Sørkedalen skole. Hva skjer nå? Nå skal du den veien og inn mot hjem. Ja. Ta en dusj og litt sånn før du hopper på tog og henter bilen. Ja. Og jeg skal den veien og sykle hjem. Hvor er du hjemme? Det er Drammen. Det er den bydelen av Drammen. Hvor langt er det nå, Bjørn? Jeg er usikker. Jeg har syklet Trondheim-Drammen på 3 dager før. Så jeg er ikke redd for distansen, for det går fort på sykkel. Ja. Men... Nei. Mil? Noen 5 mil, kanskje? 5 mil, og vi har syklet om 5-6 mil allerede, ja. Men nå har jeg sluppet den der, da, og jeg har nettopp spist, så nå tror jeg... Jeg tror ikke det er noe problem. Jeg kommer til å være sliten, men hvis det blir noe problem, så kan jeg bare ta asfaltveien inn. Og det går veldig lett. Det er ganske heftig greier. Jeg tror jeg gir meg her. Selv om jeg har en mil eller kanskje to på asfalt for å regenerere med togstasjon. Men det er min ned for deg, er det ikke det? Ja, det vil være litt ned. Jeg tror jeg skal ende opp på Skøyen. Vi startet på Grua. Og har hatt en del ups and downs, trøbbel. Hva du har å si? Fin tur. Fin tur. Anbefales.